Historien om Moses. For ca. 4000 år siden bodde israelittene i Egypt som slaver. Likevel ble de så mange at farao, kongen i Egypt, ble redd de skulle gjøre opprør og reise fra landet. Derfor bestemte han at alle israelittiske guttebarn skulle kastes i Nilen-elven. Det var i denne tiden Moses ble født. Foreldrene orket ikke å kaste ham i elven, derfor la de ham i en kurv, som fløt og satte dem forsiktig på vannet. Den vesle gutten ble funnet av datteren til farao, som tok ham med seg til slottet. Slik ble det til at Moses fikk vokse opp hos farao. Israelittene ble grusomt behandlet som slaver. Da Moses var voksen, drepte han en egypter, som slo en av hans landsmenn, og gravde ham ned i sanden. Dagen etter skulle han skvære opp mellom to av sine egne landsmenn, men de stolte ikke på ham, og ville ikke ha ham som noen dommer. Dessuten var mordet på egypteren kjent, og Moses måtte flykte ut i ørkenen. Der ble Moses i mange år, og levde av å gjete sauer for en midianitt. En dag så han en brennende tornebusk, men selv om den sto i lys lue, så brant den ikke opp. Da han gikk nærmere for å se, talte Herren til ham fra busken og sa: «Jeg vil sende deg til farao, så du kan føre mitt folk ut av Egypt. Jeg har sett hvor vondt de har det, og jeg har hørt deres rop om hjelp. Nå er jeg kommet for å utfri dem.» Moses var redd for å gå til farao alene. Derfor sendte Gud Aaron til Moses. Aaron var en eldre bror av Moses. Moses og Aaron dro sammen tilbake til Egypt, og fortalte hvordan Gud hadde vist seg ute i ødemarken. Sammen gikk brødrene til farao og sa: «Så sier Herren, Israels Gud, la mitt folk reise så de kan ofre til Herren i ødemarken.» Men farao svarte: «Hvem er Herren? Siden jeg skal adlyde ham og la dette folket reise? Jeg kjenner ikke Herren, og jeg vil ikke la dette folket reise. Det er fordi de er late at de sier de vil gå og ofre til sin Gud.» I stedet befalte farao at slavene skulle drives hardere. Dermed ga israelittene Moses og Aaron skylden for at alt ble så mye verre. Moses og Aaron gikk igjen til farao og viste ham et tegn fra Herren. Aaron kastet staven sin på bakken foran farao, og den forvandlet seg til en slange. Men egypternes magikere kunne gjøre det samme med sine staver. Da slukte Aarons stav deres staver. Likevel ble farao like hardhjertet og ville ikke høre på hva Herren hadde sagt gjennom Moses. Herren sendte harde plager over egypternes land. Herren befalte Moses å slå på vannet med staven sin. Og vannet ble straks forvandlet til blod, så alle fiskene døde. Så sendte Gud en sverm med frosker over hele landet. Da bønnfalte farao Moses om å ta bort froskene. Moses ba til Gud, og Gud tok bort plagene. Men farao var fremdeles like hard, og nektet israelitten å reise. Herren sendte store svermer av mygg og klegg over egypterne. Siden sendte han byller og fryktelige dyresykdommer. Alt dette rammet egypterne, men ikke israelittene. De slapp fri. Da sa farao: «Dere skal få reise. Be bare Gud om å ta bort plagene.» Moses ba, og Herren tok bort plagene. Men når plagene var vekk, gjorde farao seg like hard som før. Herren sendte da en haglstorm som knuste enhver plante i landet. Også folk og husdyr ble skadet av stormen. Da sa farao: «Jeg har syndet. Herren har rett. Nå vil jeg la dere gå.»
Han tryglet Moses om å be Gud stoppe hagelstormen. «Nå må du ikke lyve for oss igjen, slik du har gjort før», sa Moses. Men da plagene stanset, forandret farao mening igjen. Da sendte Herren gresshoppesvermer innover landet, som spiste opp det som ikke hadde blitt knust under hagelværet. Så ble det mørkt over Egypt i 3 dager. Så sa Herren til Moses at han skulle forberede folket på den siste store plage. Hver israelittfamilie skulle slakte et lam og ta blodet fra lammet og stryke det over dørstolpene sine. Deretter skulle de steke og spise lammet, for så forberede seg på reise fra Egypt. Gud skulle sende en straffedom over alle i Egypt. Men når han så blodet på dørkarmene, ville han gå forbi. Den natten gikk dødsengelen gjennom landet, og den førstefødte i hver familie døde. Også faraos førstefødte sønn døde. Et grusomt skrik gikk gjennom hele Egypt. Men overalt hvor engelen så blodet, gikk han forbi. Blodet har siden vært et symbol på beskyttelse fra straffedom. Endelig var farao villig til å la folket reise. Ikke bare villig, han jaget dem ut av landet. «Gå, eller så dør vi alle sammen», sa han. Raskt pakket israelittene eiendelene sine sammen og gikk ut av egypternes land. Gud hadde hørt deres rop og bønn om frihet. Hele Israels folk forlot Egypt den natten. Gud ledet dem med en skystøtte om dagen og en ildstøtte om natten. De gikk i 3 dagsmarsjer ut i ørkenen, og Herren ledet dem. Men så angret farao på at han hadde latt israelittene gå. Derfor sendte han sin hær med hester og vogner for å hente dem tilbake. Israelittene var nå kommet til Rødehavet. Da de så faraos hær nærme seg, ble de redde og klaget til Moses. Moses ba Herren om hjelp, og Gud sendte en sterk vind som fikk havet til å dele seg. På denne måten kunne hele folket gå tørrskodd over. Men da egypterne fulgte etter, kom vannet tilbake, og hele Egypts hær druknet. Gud var trofast mot israelittene i ørkenen. Hver morgen kunne de sanke manna på bakken, og hver kveld kom det fugleflokker som de slaktet og spiste. De kom til et sted hvor det manglet vann. Da talte Herren til Moses. «Ta staven din og slå på fjellet, så skal det strømme fram vann, så folket kan drikke.» Moses gjorde som Herren hadde sagt og slo på fjellet. Da kom det en bekk som folket kunne drikke av. En gang kom amalekittene for å angripe Israels folk. Mens hæren kjempet, sto Moses på en fjelltopp. Hver gang han løftet armene, fikk israelittene overtaket. Når han tok hendene ned, fikk amalekittene overtaket. Da Moses ble sliten, holdt Aron og Hur armene hans høyt, inntil amalekittene ble beseiret. Da israelittene kom til Sinai, kalte Herren Moses opp på fjellet. Der talte Gud til Moses i lyn og torden. Med sin egen finger skrev Gud de 10 bud på steintavler. «Du skal ikke ha andre guder enn meg. Du skal ikke lage deg noe gudebilde eller noe slags bilde for å tilbe det. Du skal ikke misbruke Herren din Guds navn. Du skal holde hviledagen hellig. Du skal ikke slå ihjel. Du skal ikke bryte ekteskapet. Du skal ikke stjele. Du skal ikke lyve. Du skal ikke begjære din nestes hus, hans kone, hans okse eller esel eller noe annet som hører din neste til.» Herren befalte Israels folk å følge disse befalingene. De var skrevet til deres eget beste, og folket sa: «Vi vil gjøre alt som Herren har befalt oss.» Slik opprettet Herren en pakt med israelittene.
De skulle være hans folk, og Herren skulle være deres Gud.